Ok, folkens, velkommen tilbake til Anticoach-podcasten. Dette er episode nummer 56, og den er kalt «Hva legger du igjen?». Ok, det er en ny episode. Vi er kommet helt frem til episode nummer 56, og håper du har det fint der du er. Velkommen skal du være hvis du er ny og hører på denne podcasten, og velkommen tilbake hvis du har vært der før. Uansett, trykk abonner hvis du ikke har gjort det, så får du podcasten inn rett i lommen der du er når episodene deles ut en etter en, dag etter dag. Så, men det er veldig hyggelig. Ok, vi håper å si, nå er det, noen steder i landet er det høstferie, noen steder er det arbeidsuke og skole og full rulle, men uansett, jeg håper du har det fint, og i denne episoden så tenkte jeg hadde lyst til å snakke om hva er det vi legger igjen av i møte med andre mennesker, i møte med de vi, folk vi treffer, i folk vi prater med, i møte med venner, i møte med kjente. Hva er det vi legger igjen av inntrykk? Hva er det vi legger igjen av, hva skal jeg si, i samtaler? Hva er det vi legger igjen av hos den andre når vi prater sammen? Når den andre for eksempel deler ting, eller forteller ting, eller gjør ting, eller og så videre og så videre. Så jeg har lyst egentlig å snakke litt om det, for jeg tror at det er, jeg tenker det er viktig, og jeg tenker at det er, jeg håper å si mange som kan på en måte kjenne seg igjen i det, da. I hvert fall, for min del i hvert fall, så kan jeg starte med det, fordi at det er litt sånn, for en stund siden så var jeg i et møte, hvor vi snakker med en, ikke sant, og vi snakker sammen om litt forskjellig, og jeg forteller litt om hva jeg holder på med, og i det hele tatt, og man på en måte deler litt av det man driver med, ikke sant, og da er det som, når jeg var ferdig med det møtet, og jeg går derfra, og på en måte, så sitter man alltid igjen med et inntrykk, ikke sant? Så sitter man igjen med en opplevelse, en følelse, etter man har vært i lag med noen, ikke sant? Og det som slo meg litt, da, var det at jeg, når jeg gikk derfra og på en måte tenkte meg om, og liksom, ja, liksom, så merket jeg liksom at jeg satt igjen med en følelse av at det, altså du satt igjen med mindre tro på deg selv, mindre tro på prosjektet ditt, mindre tro på det du holder på med, og så videre. Og da tenkte jeg liksom akkurat dette, hva er det vi legger igjen i møte med folk? Hva er det jeg legger igjen i møte med folk jeg møter? Hva er det jeg legger igjen av inspirasjon, eventuelt hva er det jeg på en måte tar bort, hva er det jeg på en måte bidrar med, hva er det jeg eventuelt er med og så videre, er du med? For min del så ble det litt sånn, et lite sånn her tankekors da, rett og slett, fordi at jeg tenkte at ok, begynte å tenke over hva er jeg opptatt av selv, hva er jeg opptatt av, hva er jeg opptatt av å bli møtt på selv? Og hvordan reagerer jeg i møte med andre selv? Og jeg tror at noe av det som for min del jeg er kanskje litt sånn allergisk mot, det er, hva skal jeg si, negativitet da, rett og slett. For jeg vet hvor ufattelig lett det er for min del, og på en måte så kan man si, altså det er lett for alle, men jeg merker jo, altså det er jo lett å være litt sånn kritisk, eller negativ, eller på en måte, kanskje er det mixet med en slags form for sammenligning, eller sjalusi, og så er man litt skeptisk, og så holder man igjen, og så på en måte, ja. Og så går det andre mennesker, eller de andre folkene derfra, med et inntrykk, av både meg, men også av seg selv, av at ja, kanskje det ikke var
så bra, eller kanskje, ja, nei, og så videre, ikke sant? Og så legger man igjen et inntrykk av seg selv, ikke sant? Altså, hvordan man oppfatter meg. Og jeg har på mange måter, når jeg sier at jeg er litt sånn allergisk mot det, da, så er det kanskje fordi at jeg er selv litt sånn drevet av på en måte ideer og drivkraften rundt å få til ting og tenke positivt og tenke muligheter og tenke løsninger, ikke sant? Og ikke nødvendigvis alltid bare følge, hva skal jeg si, en typisk rytme eller et typisk løp eller sånne ting, ikke sant? Og når du da på en måte prater med folk og du sitter igjen med den følelsen etterpå at dette var kanskje ikke, ja, alle andre, de vedkommende der får det jo så mye bedre til, og du mister troen egentlig på det du driver med selv, og da tenker jeg, brems litt, stopp litt, rett og slett, da. Fordi at, er det meg det er noe i veien med? Det kan godt hende at det du holder på med ikke er så smart, eller er så lurt, og så videre, men likevel da, så tenker jeg, hvordan kan, hvordan kunne eventuelt det andre menneske få meg til å tro eller tenke annerledes på en positiv måte. Er du med? Og jeg tenker for min del så er det noe ut av det viktigste jeg gjør i møte med andre folk. Skape tro på at det de har er bra. At det er liksom det grunnleggende. At det de har og det de står for, det de holder på med, det er bra. Det er tommel opp, du gjør noe, du står på, du tester, du prøver. Og vet du hva? Det er kanskje noe av det viktigste jeg kan gi i møte med folk rundt meg. Være positiv og tenke, og på en måte gi applaus til initiativ, gi applaus til det som skjer, ikke sant? Fordi at jeg tenker, det er ikke sikkert at den ideen holder om 2 år, det vet ikke jeg, men det grunnleggende er opptatt av er å skape en tro på at du og de rundt meg kan gjøre ting og heie på deg, kom igjen, prøv, test, jeg støtter deg, og når du på en måte møter motstand, se på det, hva er liksom som er utfordrende, kanskje justere litt, men fortsett, gi gass, er du med? Og en annen ting som jeg tenker på, som er litt sånn, kanskje litt sånn typisk norsk, er at vi ofte venter med å si noe i det hele tatt, til liksom ting funker, og ting går bra. Da skal veldig mange si at det liksom skryter på seg eventuelt, ikke sant? Det er så bra, jeg kjenner den og den personen, og så videre, er du med? Men i startgropen, hvor man trenger, hva skal jeg si, all den støtte og applaus man kan få, fordi at man står faktisk i startgropen og villig til å risikere og stå på og teste, og da er det veldig ofte her i vårt land at vi liksom er litt sånn bakpå. Ja, ja, vi får se hvordan det går. Vi får se. Ja, ja. Og hvis det går bra, da er det applaus, ikke sant? Hvis det er suksess, da er det applaus, ikke sant? Men før det så er vi litt avventende. Mens jeg tenker, la oss tenke motsatt. Fordi at ingen idé er liksom en suksess før du tester den. Ingen idé er liksom blitt noen ting. Det er bare en idé, det er bare en tanke, det er bare et eller annet før du setter det ut i livet. Og for min del så tenker jeg at noe av det som gjør at jeg holder på med det jeg gjør, har disse podcastene, holder disse foredragene, skriver disse tekstene, har disse samtaler, og så videre, og så videre, og så videre, gjør det jeg gjør, er fordi at jeg tror at hvis det er noe vi trenger å skape både i unge og i voksne, så er det tro på at de kan. Tro på at de har noe. Tro på at de ideene, de tankene, de perspektivene er viktige, og at man våger å melde dem. Skape på en måte en plattform eller en arena der man på en måte heier frem nye initiativ og ikke er skeptisk. For veldig mye ut av denne skepsisen, veldig mye ut av den eventuelt negative tilbakemeldingen, ikke sant? Det er jo egentlig bare sjalusi eller at man føler seg utfordret eller og så videre og så videre. Så jeg tenker, ok, drit, møter du sånne folk, drit i
grejerna. Fortsätt med det du håller på med. Fortsätt med idéerna dina. Fortsätt med att tro på det. Och inte minst, hvis det är folk som på en måte igen och igen bara egentligen träcker och på en måte rackar ner eller på en måte som mellan linjerna är skeptisk, kutt dig ut då. Är du med? För det att jag tror helt uppriktigt att de folkene man lener sig på bör vara folk som på en måte stöttar och hejar och är positiva och så vidare. Och nu snackar jag selvfølgelig inte om alltså visst man är helt idiot i huvudet och ska liksom göra helt syke ting. Det är inte det jag menar, men visst det liksom handlar om att teste ting, prøve ting, gå igång med ting, ikke sant? Alltså det att spre raushet, det att spre positive, hva skal jeg si, vibber rundt seg, det kan både du og jeg gjøre hver eneste dag. Så med denne podcasten så vil jeg egentlig bare si, hva er det du legger igjen hos andre rundt deg? Og sørg for at de folkene du har rundt deg, at det er folk som på en måte legger igjen bra ting hos deg. Hvis det ikke så rett og slett revurder det da, de folkene, hvor mye tid du skal tilbringe sammen med dem. For jeg tror faktisk ofte så er det avgjørende. Så for min del tenker jeg at jeg vil spre bra greier. Jeg vil dele ut positive vibber. Jeg vil heie på folk og komme med innspill som gjør at når de går fra den samtalen, når de har hørt den podcasten, når de har vært på det foredraget, så går de derfra oppløftet, tenker at ok, greit, det er noe jeg har, det er noe jeg kan, det er noe jeg skal, som er bra, og jeg fortsetter. Er du med? Så med det, mine venner, tenker jeg at episode nummer 56 er gjort, og hvis det er ting jeg kan hjelpe med, hvis du trenger folk, foredragsholdere, eller konferansierer, eller seminarer, og så videre til, eller du kjenner noen skal arrangere, tips deg gjerne om anticoach.no med disse folkene, og så høres vi igjen i morgen. We'll be right back.